edderkopp og med åtte bein. Over mannen en stakkarslig sjel. Med sine to små kidnappa og frakta til sin siste ende. I edderkoppspinn henger de ham. Spinn sine nett rundt om. Det finnes en varme, en kjær følelse i viten om at vi alle skal dø. Vi vet bare ikke hvor eller hvordan. I dag møter han siste ende. I edderkoppspinn rives hodet av. Åtte bein bemanner hans to fryktfulle små.